färg i köken texten nu en sørste fer. Jeg prentar meg alltid ut her. Gamla testamentet. Så kommer vi til Genesis 1:20 og stedje vi her. Jakob stjålst bort overut for Laban til syriska. Altså han var tjenare hans, han stjålst bort. Han stjål seg sjálvan bort fra honom. Laban 80 han som tjenare, men han altså, tøydningen at han snukte seg av sted. Men året at stjæla underliggande her, at stjæla seg sjálvan bort, til at han sier herre 80 han var som så tjenare edla trælur, ja? Men han stjålst bort. Jeg har at det kanskje en ensk maliska, hitje i ensk King James, sjåvan det da, and Jacob stole away unawares to Laban, the Syrian. Stole away. Hva stjål han borster? Så sjålvan og alt sutt. Sånne koner og alt som han finner fra Laban, tver koner, ja. Så hitje jeg og jeg ser norsk og King James hva han hever. Og han hever omåret at og Jakob lurte seg unna. Så han fyllte ikke årene å stjæla. Men så også sier men nå hitje og i gamle dansko. Hvordan behandler man året da? Så er ferdig i jøkken, og så her som jeg føler en klumpor og som jeg kunne huksa meg gjørt akkur vi, her gjør jeg akkurat vi akkurat, men ofte han ikke. Hikka stender her, og Jakob stjal Labans den syrers hjerte. Etla stjal seg fra ham, til ta åraratta, til det som King James sier. Stjal seg fra ham, sier du? Altså, det vil vi stjæla gjøre. Og Luther, altså stal Jakob den Labans zu Syrien das Herz damit. Stal. Han stjål. Han snukte seg av sted, men han stjål seg av sted. Så at, ja, ikke til å si, men jeg stand og hesare, og hesare. Jeg stand ikke åsne her, skramlen her. Så dette var standande. Og dette var så tøyast. Hva merker dette her? Han stjålst bort, overut. Du må tøya det, du må skilja det. Så du, det som jeg sier, Jani, at han var tjenare, og herre hans er 80 og alt det. Det er jeg slett ikke om. Det var da jeg nå begynner jeg hos et her, at det er sjåvande samanhenge. Man huksar samanhenge. Det forklarar årene som standa, og det året som stendur stjælast bort. Han stjølst, eller stjølse, ST hever vi se a gjera. Han stjølse bort, han stjølst bort overut. Hva sier så hessen klotten her? Dal. Og han rymte, bare han rymte. Og hessen babsa klotten, hva sier han? Klotten, ja, klotten. Jakob narrai arameran, narrai, rymte, narrai, bla bla bla. Det som de betøyer, men det er ikke det som stendur. Så at hatt ikke med standa. Sjåvande, til øyre standa. Og så det til at du støyder du at tøy lukt, ja, men så skal det tøyast. Eller lettast opp. Hva merker det her? Og andre lærer det da. Hvor gjør han det?